fanget skal til tyskerne. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ja!